Da er vi inne på kamp 2 da. Mannen nede til venstre tok en forholdsvis, om man må si, enkel ledelse rett og slett. Nå er det opp til han å virkelig dominere seg gjennom serien. Spiller for Team Liquid, og det er snute. Oppe til høyre så har vi spilleren som kanskje visste litt for mye respekt sist kamp. Det er Seolit sin Bololo. Bololo. Har du noe håp for at Bololo kan hente seg tilbake igjen inn i serien? Vi har jo sett den spilt overraskende mye morsom StarCraft 2 tidligere ut i ligasesongen. Mens Nute fikk det jo til å se ganske lett ut forrige kamp. Ja, Bololo er jo sesongens store overraskelse, vil mange si. Vi nok trodde at spillere som Eiki kunne kanskje ville plassert over han. Men Bololo har bare spilt solid gjennom sesongen og tok seg til den her topp 4-spotten. Og det, nettopp på grunn av det, så tror jeg ikke vi skal se bort ifra at han kan klare et map eller to her i den serien her. Map eller to, du gir ikke noen sjanse i serien, altså? Det, altså, jeg synes jeg gir en god sjanse når jeg sier map eller to, for det er selveste snute på andre siden, og han er tilbake i veldig god form. Veldig sant. Men la oss prate litt mer om det Cavolo prøvde å få til forrige kamp, fordi han gikk for en double evolution chamber. Tror du det var rett og slett bare for at han var litt redd for om snute skulle gå all in når han hadde så speeden rett og slett klar? Det så litt ut som det var det han prøvde på, at han bare ville ha litt ramp som kunne blokkere med Queensland, men samtidig så kunne han putte Roachworn inn i wallen for å gjøre det samme. Så jeg er litt usikker på hva hele tankegangen bak det var. Men vi er på et nytt map denne gangen. Går igjen, snutter foran et pull first. Ja, gjør det. Ønsker å være trygg rett og slett her, snute. Og bare spille så safe han kan rett og slett. Ja, ikke gi noen spilt sjanser for tidlig cheese da. Det var bare snute som da ønsker å gjøre seg klar. Når han også kanskje ser fra kamp 1 at han dominerer gjennom kampen såpass hardt som han gjorde. Da velger han å si, vet du hva, jeg skal bare spille safe. Og det er det som virker som han gjør egentlig hver kamp i TNO-ligaen, hvor han føler at han møter en bedre motstander. Spesielt mot Zerg, så klart. Litt vanskelig å gå pull first mot Terran. Ikke så veldig ofte man ser det. Da må man i så fall gjøre skade. Men hvis jeg snute kommer over, ser at det er et hatch first på nytt. Vi får se hva planen til Bololo kommer til å være for å prøve å ta over taket. Denne gangen har han gått for en gass. Så det er ikke samme strategi som sist. Nei, det er et godt poeng. Det er for så vidt. Det kan være at du åpner selvfølgelig for muligheten til å gå enda mer aggressivt til verks i og for seg. Og nå skal det her sies at det er en ganske viktig kamp de slåss om akkurat nå. For sånn som det er med premiepotten i TNO-ligaen, så er det første og andre plass som får premiepotten. Og det er jo henholdsvis 5000 kroner til førsteplass, og 2500 til andre, så å ta seg inn til finalen er jo viktig for å ikke bare da ha bidratt med å spille mot toppnivået, men også sikre seg litt, en liten belønning på toppen av æra. Det er jo pengene som er virkelig det store symbolet på at du har spilt en bra serie, en bra ligasesong, og jeg tror Bololo ville virkelig likt å ha den og snutte sin skalpe på hylla si, men det er snute, og han har allerede en 1-0-ledelse, og i situasjonen han er i nå, må han dra noe spesielt ut. Vi ser begge to har begynt på speed. Bololo har fortsatt med 2 stykk på gass, og da kan det se ut som vi kommer til å få se et baning nest. Ja, det skal du si deg ganske så trygg på. Spørsmålet da er om du følger opp baning nestet med å prøve deg aggressivt eller ikke. I og for seg, snute, han er ikke noe fremmed for det her, hadde gått sitt eget bellenest også samtidig. Han faktisk holdt 3 droner i gass hele veien gjennom meg, snute, så rett og slett bare for å prøve å få catche opp litt igjen når han gikk litt tidligere inn med dronene i gassen. Jeg har råd til det, har jeg sett råd til flere bellings, og har allerede en liten droneledelse også på gang, så ikke det at den ikke kan gjennes ut veldig fort i Zerg mot Zerg, men begge to har puttet bellingene sitt bak i basen, og det kommer til å tro at egentlig begge to lader opp til en offensiv strategi her, og det er morsomt å se i Zerg mot Zerg, når begge to planlegger offensivt. Prøv å få en liten fordel bare med å utnytte de råe mekaniske ferdighetene de har. Ser vi hvor Lolo bruker faktisk 3 links for å komme seg hele veien opp her for å få lov til å se. Legg ned en bailing også, bare for å kjøp litt tid, rett og slett. Jeg vet ikke helt hva håpet var med den. Jeg lurer på om han planla å gjøre det hjemme, for siden han har Morphine 2 her på samme timing, og så var den på samme control group. Det kan så absolutt være. Men det er absolutt i snittet at det er bailings på vei for Bololo. Sant, du trenger ikke å være inne og se i motstanders base hvis du kan bekrefte at en bailing er i produksjon, eller i morph. Ikke sant, og da kan snute med en gang gjøre seg selv defensivt. For Bololo er på vei over kart her, snute har 2 links på vei. Og ja, de to linksene får jo se alt som er i hele verden. Beveg seg opp her, for de ser hele veien opp mot Nationals, for også å se tredjebasen ute på siden.
Så snur til vet at okay, det mye links, det en tredje base. Kan nesten bare bety at han ikke har like mange drones. For den eneste måten at mineralene kan ha blitt dumpet inn i både links og en ekstra expand. Og snur har også sett at tredje basen til Vololo snart ferdig. Om en vote tror han bak det her, så vil han, vil Vololo gjøre en transition. Men akkurat nå ligger han bakpå på arbeidere. Han har vel litt mindre units også. Nei, de er sikkert like det her, men ja, den tredje basen her er det han han hviler på. Han er nødt til å forsvare den med Rotoren. Ser du, kommer litt units bevegning seg inn mot tredje basen da. Prøv å se at det kan, kan få ikke ønske å få en sånn building detonation. Det. Så mange links ønsker du ikke å vise fram, rett og slett, når du skal vise fram de mekaniske ferdighetene, det som er link mot bling. Nå er det en liten link som står og slår på tredje basen til snute, og det er fire andre som står på motsatt side. Ikke fullt så effektive trades, men Molo han heller i hvert fall snute bort og miste enda en baneling ned. Det gjør litt ekstra vondt. Molo har gått inn i pluss en missile attacks bak der, ønsker å følge opp med roaches, mens snute sier ja, niks nada, jeg skal bare følge opp med en horde links. Så har muligheten til å dytte på videre ut på kartet og så se her. Samtlige på vei ut til bravste flanke, det blir rett på tredje basen, Julian. Ja, og han vil prøve å stoppe den her, for er det en ting Snute har tenkt å prøve nå, det er å gå på mutalisk. Og hvis tredje basen allerede er oppe, så er det faktisk ganske vanskelig å angripe den med mutas, nettopp fordi at du kan putte en force. Åh, er det nok DPS da at du kan få hele basen også? Det vil jo gjøre en massiv ledelse tidlig. En baneling skal prøve å detoneres fram med Snute. Beveg seg fint rundt banelingen, kjøpe tid! Og få tredje basen også. Det så ut som det var en manuell detonasjon der for Vololo på et par banelings. Mista noen ganske, ganske kjapt, men Snute sin tredje base nå i trøbbel. Ja, prøv å få kontra det med en eneste gang. Han har jo en fordel bak det her, Vololo, at han har roachet med missile attacks. Snute på sin side, har rusha rett inn i Spire. Han har 7 mutalisks på vei. Og derfor jeg vil egentlig si at Snute har... Åh, skal du holde basen i livet i tillegg da? 2 transfuser på! Åh, det blir så jevnt, så jevnt med 200... Ja, 187 hitpoints endte til å bli til slutt. Han held tredje basen i livet. Det fort kan bli veldig kritisk. Jeg trodde den der tredje basen var død, men kommer du til å vel ha tenkt å prøve å avslutte jobben, men sitt fast vil bare prøve å få drept noen droner før de til slutt kommer til å dø. Ja, han går jo ned for å ta med seg dronene så langt, så ganske ueffektivt. Sender et par tre roaches, men på vei rett ned mot den da. Tredje basen ønsker å drepe den. Det er tre queens med en transfuse også. Hvordan queen i liv? Alt! Snute har overlevet akkurat hele tiden. Kanskje uten Queen der, den er vel tapt. Åh, Vololo skulle kanskje samle seg litt rundt. Prøv fortsatt å få kills. Skal vi se over hvor mange droner som er drept? To stykker? Det er ingenting. Jeg tror ingenting om en tredje base som kommer til å prøve å gå opp nå, men som kommer til å bli angrepet av Mutalis ganske snart. Vololo fortsetter å angripe med Roaches bare for å kjøpe tid. Men han mister veldig mye units for å kjøpe en tid her. Ja, se på resources lost her opp til venstre. 3003 mot 2003, og det... Mot mannen som har tatt seg råd til å gå inn mot Mutalisks. Du skal ha map-kontroll når du har Mutalisks. Jeg kjenner enda en gruppe roaches. Vololo sier, vet du hva, jeg må bare dytte på hardt. Nå ser du at han skal gå for basen, og så lar queenen endelig dør. Skal tredje basen falle da? En roach. Gjør ikke det denne gangen heller, Ula. Nei, han har valgt å ikke fokusere på tredje basen her, og da skjønner jeg godt for Snute. Han er egentlig, han har lyst til å være oppe til nå. Ja, mye, mye mer supply. 66 mot 97. Og Vololo, han har ikke droner på ganske lenge. Hiv inn tre nye drones her nå for å prøve å få litt grann økonomi på sin tredje base, men Snute vet at den er der. Han har mye links, og han har mye mutalisk. Og hva har Vololo som skyter opp? Fire queens. Ikke en eneste sporecrawler, og det er nesten ikke nok til å stoppe linksene alene. Det er han dundrer fram videre her. Det er et lite runby på andre siden, men links som skal få ut en queen, hvertfall ser det ut som. Kanskje til og med ta basen med for seg, men hva spiller noen rolle? Mutalisks er på tredje basen. Kjente å smelte denne links er på natural og gjør også mye skade for seg. Ja, Vololo, du henger på et tynt rep akkurat nå. Klart å clean opp de links at du ikke hadde, men har fortsatt mistet veldig mange queens her. En til i livet, og når denne spåren her blir drept, og minerallinja er... Ai, her begynner dronene å falle. Mutalisken er så mange at de bryr seg ikke om queens, altså står i gang. Mister én mutalisk for det, og ikke følger helt med, men... Jeg tror jeg snutter å si, vet du hva, null problem. Det er to spawncrawlers på vei opp i main. Men han mistet tredje basen sin med alle dronene her. Han mistet samtlige også ved Nationalen, bare flyttet desperat ut. Snute mistet sin tredje base bak det her, men det er egentlig ikke noe problem. Han har ikke egentlig nesten lyst til dronen nå, for han har så mye mer arbeidere enn motstanderen. Og tross at det motangrep her på Vololo som prøver å kjøpe på tid. Jeg faktisk snute helt tilbake da, når han innser at mutaliskene er det eneste han har som virkelig rydder opp i roaches kostnadseffektivt. Men samtidig når det siste roachene faller. Vololo faller også i supply ned til 48 mot 113, og han velger å slenge ut GG. Snute har tatt med kamp nummer 2.